Hei, Karin. Jeg vet dere føler dere superfresje hele gjengen. Ja, da. Ja. Vi er så fresje. Ja, har du fått en liten buss med meg? Ikke så veldig. Ta da! Ja? Karin, jeg er tilbake med filmkamera. Ja, men! Guro! Dere spiser sjokoladen i noen gang. Nei, det er den eneste sjokoladen jeg har spist. Skal du filme det? Du må det. Jeg skal sende til Are. Jeg skal bare filme litt av alle sammen. Nå trodde det var noe som var akkurat sånn. Det er mye å se på. Jeg trodde akkurat sånn. Hei, Tina. Hvor er vi henne? Nå er vi i ansvar. Vi skal spille ute. Vet du om det øser ned? Det øser veldig. Det er svære. Hæ? Det er lov. Ja, da! Da får du bare kjære Florian av min navn. Hva er det sånn?